du som drømte så veldig? Det var Adele som drømte. Hun hørte sånn masse lyd. Ja, drømte du litt da? Adele? Ja, broren Kygo, han hørte nok at du drømte veldig. Ja, bare sove videre, lille venn. Ingenting farlig. Du hadde en aktiv dag. Derfor så skal du drømme det ut. Ja, det er bare sunt. Ja. Der ligger Rina, og så kan hun bades i morgen til utstilling på lørdag. Og Roxy, og det skal vi stille ut med å få litt mer perles oppi. Ja. Ja. Det blir spennende det. Var på utstilling igjen. Jeg og Rina har ikke vært på utstilling før, og vi har trent lite, men det får gå som det går. Vi bare gleder oss for det. Det blir artig. Ja, det blir bare artig. Mor går ned og prater, dere skjønner ingenting. Hun er noe litt rar, vet dere. Ja. Skal dere sove mer? Så langt unger du hadde, Kygo. Bare legge og sove litt grann. Ja, Anette. Har du hjerteputa, Rina? Har du hjerteputa, Rina? Ja. Fin